Sendingen presenteres av Sparebanken Sør. Vi flyttet inn her i går, men nå begynner vi allerede å bli varme i trøya. Det får du å si! Ja, de kan jeg! Men jeg er for dyr! Jeg tror vi må ha litt musikk. Ja, det må vi nå! Det var aldri meg som ble det, men nå er det! Ja, så flott! Fantastisk, men du, vi skal jo ha fest i kveld, Rund. Gratulerer med dagen, Ingeborg. Benytte muligheten. Ja, jeg tror skal jeg lave en ny vise. Det ble 12. desember, og min gode nissevenn fra i fjor på Birkestøl og på Jordtoppen, Asle Foss, er faktisk 60 år i dag. Gratulerer, Asle. Håper du får en hyggelig dag der du er uten nisse du i år. Men dagens nissegjest, han er langt over gjennomsnittlig opptatt av faktisk noe så sært som kaffe. Jo da, mens vi andre tenker Evergood, så tenker han sin egen kaffe, for han lagde like godt sitt eget kaffebrenneri. Han er en utrolig lun og hyggelig type som passer til å drikke kaffe. Og jeg tror han er hyggelig å drikke kaffe sammen med, og det skal vi faktisk gjøre her nå. Jeg er veldig stolt av å ha en av Austas store sønner som dagens nissegjest. Velkommen til Ronny Fredbo. Velkommen, Ronny. Tusen takk. Jeg liker det. Du er kul. Du gjør litt ut av drømmene dine, for det er jo litt sært det der med kaffe. Ja, jo, det kan du si. Ja. Og kaffe, det er jo faktisk noe av det beste jeg kan få. Ja, ikke sant? Helt enig, altså. Ja. Men hvorfor begynte du med det, egentlig? Hva var det som... Jo, det startet jo med en interesse for forskjellige bryggemetoder, var egentlig det det begynte med. Holdt vi egentlig på med det i 10 år, og så ble det espresso og sånn etter hvert. Og så var vi på reise til Alta, og da besøkte vi et kaffebrenneri, og det var en lærer som drev et lite kaffebrenneri med, i et rom i huset sitt. Og så kopierte vi egentlig han og kjøpte han sin gamle brenner, så da investerte vi et par 100 000 og startet et kaffebrenneri på hobbybasis da. I Austa? I Austa. Og navnet er da Austa Kaffebrenneri. Ja, det var viktig. Du og kona di Marianne som gjør dette. Ja, så driver vi dette, og jeg brenner, og hun pakker. Det er sånn vi gjør det. Og så kjøper vi da kaffe av liksom høyeste kvalitet, og bønnene får godt betalt. Sånn at det skal være bra handel og god kaffe. Men er det sånn, skal du ha svart kaffe, eller har du melk oppi, eller har du sukker oppi, blander du det? Hva er favoritten liksom? Nei, favoritten er absolutt svart kaffe, helst en etiopisk, som ikke er for mørkt brent. Ja. Det er godt. Hva er du med deg da, Ronny? For vi måtte jo selvfølgelig drikke litt kaffe. Ja, da har jeg altså med meg en prøvebrenning. For når vi skal ha en ny kaffe, så er det sånn at vi må brenne den på forskjellige måter for å finne ut hvordan den er best. Så dette er en prøvebrenning på adventskaffe. Det passer jo kjempefint, vi er jo midt i adventstida. Ja, og det er en kaffe fra Peru, som er vasket, så jeg vasket vekk kaffebæret før de tørker den. Og der skal det være litt syrlighet av solbær, det skal være litt sødme av karamell, og så er det sånn hint av sjokolade til slutt. Han var veldig god. Det var en ny smak, jeg har jo elsket denne kringlekaffen din. Mens det ene av kona mi ligger bedre enn mørke. Ja, just det. Men du har mange forskjellige typer. Ja, det var jo det vi ville gjerne, at ikke bare ha lyse eller medium brent, men vi ville ha for noe som passer alle, som vi har fra lyst til mørkt. Og så er jo med lokale variantnavner. Ja, som vi har... 17. mai kaffe. Ja, vi har kaffe tyst og håndverk og kaffe, som er den mørke og kraftige, og vil gjerne bruke lokale ord og navn. Vi har jo vår favorittkaffe, altså strikkekaffe. Ja, så det, ja. Men dette må jo være en ideell julegave for dere som ikke vil ha flere kopper i skapet, men som heller vil kunne ede og drikke. Ja, absolutt. Det vil jeg jo si. For dere lager litt sånn gavepakker og sånn. Ja, det gjør vi jo. Kjøp inn sjokolade, sånn at du har noe godt til kaffen i tillegg. At det ser bra ut, men som jeg kan bare gi den rett videre. Stemmer. Mm. Men du, må jeg til Austa for å få kjøpt kaffen? Nei, de har den på litt lokale butikker, sånn som Stella Shop i Alene og Tidligis i Farsund og Svintland Bringebær og litt rundt forbi. Men så har vi den også i en selvbetjent bu i turnet vårt i Austa, så der kan du bare svinge innom og ta noe kaffe ut og vipse. Så flott. Ja, og du stoler på folk. Ja, det gjør jeg absolutt. Nå har vi holdt på med dette i 3 år, og det har fungert veldig bra. Utrolig god.
Og lokal, det er flott. Og så er du opptatt av litt med det med fair trade. Ja, og da er det nye liksom et transparent kaffe, at vi kan gå inn og se hvor mye bonden fair betalt, og kaffen er sporbar, sånn at vi vet hvilken bonde kaffen kommer fra. Og så fair bøndene mellom 5 og 10 ganger bedre betalt enn det som er den vanlige prisen på kaffe. Er ikke det bra, engelen Gabriella? Fantastisk. Det må jo passe for en engel å høre. Du, Ronny, nå har vi pratet litt kaffe, men hvem er Ronny? Ikke det han heller på, men du brenner jo ikke kaffe hele døgnet. Nei, til vanlig så er jeg jo lærer på Årnes skole i Lyngdal. Så da kjenner du Ingeborg? Det gjør jeg absolutt. Er ikke hun en herlig nissejente? Jo, det er jo. Ja, så bra. Er Ronny en allrett lærer? Veldig god. Har du han? Vi har hatt han i svømming, og så litt som hjelpelærer. Drikker du kaffe, Ingeborg? Jo, den har jeg bitt liten. Har du lyst til å smake Østerkaffe? Nei. Prøv. Den var jo god. Så bra, Ingeborg likte han også. Det er veldig godt. Du har lært i går to på denne skolen. Trives du som lærer? Ja, det gjør jeg. Absolutt. Og derfor er kaffen en hobby, og det tror jeg nok han kommer til å forbli, altså. Ja. Og så tar dere med deg til her gamle stygge teltet og stender rundt forbi og selger kaffe. Ja, ja, ja. Vi synes jo det er fint. Ja, altså, jeg synes ikke det er fint, men jeg synes det er nostalgisk, og jeg synes det er kult. Nå, gjeng, er du lærer om 10 år til, tror du? Har du funnet din plass? Ja, det tror jeg egentlig. Og jeg har jo, en til skolen jeg jobber i Årnes, så jeg håper jo jeg lærer på Årnes også om 10 år til. Men da synes jeg, er det ikke litt håp om det nå, men jo, det koster. Vi får håpe det. Valget sa vel sitt. Ja, det gjorde det. Ja. Ronny og jul, og julekaffe og alt. Altså, hvorfor en kaffe drikker du mest av det du lager selv? Hvorfor en drikker du best? Nei, det er kaffetust. Ja. Men så har hver kaffe sitt formål. Ja. Så for eksempel til jul, så velger vi en kaffe som... der kaffebønnene har logget i tønne med vann sammen med fruktkjøddet, fermentert, blitt litt sødere, for det passer jo når du skal til med julekagene og sånn da. Så alt kan drikke mye forskjellig til hvert formål, ja. Du er sånn, du kjenner jo godt forskjell på en Evergood og en kaffetust kaffe. Ja, ja, det gjør jeg. Du har virkelig på sånn... Og vi smager jo mye kaffe. Når vi skal prøve en ny kaffe, så er det jo gjerne 5 forskjellige brenninger sammen med kaffe, og vi prøver å finne den nyansen som vi likte best. Men er du sånn som vinsmaker som smager, så spytter de det ut? Nei, jeg pleier ikke å spytte ut. Nei. Men ellers minner det litt. Vi drikker kaffe med skjei for å få smakt de samtidig og sammenligne. Så flott. Jeg har jo vært ute i Østegården og hatt en svær sånn en gjennomgang, og det var ganske gøy. Ja. Så jeg håper vi kan gjøre det i andre gang også, Ronny. Ronny og jul, hører det i håp? Jo, jeg er veldig glad i jul. Ja. Det gjør jeg. Har dere noen tradisjoner utenom kaffen? Ja, vi er nok litt gammeldagse på den måten at vi starter ikke jula sånn ut i november på en måte. Nei. Vi pynter ikke juletreet før lille julaften, for eksempel. Nei, så dere har funnet den tradisjonen. Så forsvinner det ikke ut heller før vi er litt godt ut i januar. Nei. Så vi holder litt på den. Men samtidig i desember og den på vei mot jul med kalender og juleverksted på skolen og alt det der, det har trivet seg veldig godt, altså. Og Østeiplassen? Ja, det er det absolutt. Hvorfor er det det? Nei, der er du liksom i Lida bygd og har bygdesamfunnet, altså når du bor i Austa, så bor de som bor 2 kilometer under, i hvert fall, er jo naboene dine. Mens bor du mer sentralt, så kjenner du knapt de som bor et par hus bort forbi. Men jeg må jo si om Austa, det virker jo som et godt samhold. De har teater, der er litt forskjellige ting. Theis Lunde går i sin tid, brudekjoleprøving, der er kaffekveld, altså, er det litt sånn? Ja, det er jo mye som skjer, og det tror jeg hjemme at når du blir bygd, så blir det et samhold. Vi har jo kirka, og vi har grendehuset, der det skjer ting, og folk engasjerer seg. Og det er klart, nå er jo jeg jo med i Austa Grendelag, og jeg er med i Austa Historielag, og så er jeg litt med i Austa Teater. Og så er jo kona kirketjener, så jeg er med litt i kirka også, og meg og Marianne er jo med på veldig mye av det som skjer i Austa. Men er ikke det et godt liv? Det er akkurat det det gjør. Vi trives veldig godt. For jeg tror vi må skjønne at vi blir ikke fattige og bidrar. Nei, absolutt ikke. Nei. Nei, absolutt ikke. Nå bidro du til at Røde Kors ferdig av dette her. Det regner jeg med helt ok. Jeg håper vi kan bidra litt med å reklamere for den fantastisk gode kaffen. Jeg synes dere skal prøve den. Det er en veldig fin julegave. Tusen takk for at du kom, Ronny. Det var veldig koselig. Men om du får Østerkaffe på Edgars bageri, det kan ikke jeg love, men du får i hvert fall 2 kopper kaffe, og du får 2 sånne gode kanelsnurre. Ja, just det. Det har skått ut. Det er jo ikke feil det heller. Men hvem skal du ha med deg?
Nei, da er det rett og slett at jeg er med meg en kamerat. Egentlig den kameraten jeg har hatt kontakt med lengst, liksom. Den som henger igjen fra første klasse. Da er jeg spent. Så akkurat i år har vi kjent hverandre i 30 år. Mm-hmm. Så det er Tom Eivind Lindland som jeg vil ha med meg. Tom Eivind? Woohoo! Du skal på kafé med denne kjekke karen her. Det kan jo ikke bli anten sabla bra. Men, Jens, hva skjer nå? Nei, nå har vi her på Klokkegården en gave og et minne fra dere fra Klokkegården til deg. Oi, oi, oi. Tusen takk. Jeg prøvde å style den like bra, så at det så ut som at du hadde den lua. Ja, den var, ja, du, ja, det ser jeg. Den var veldig fin, altså. Tusen takk. Så bra. Jeg tror det blir Ingeborg som må klemme i dag. Det er du som må gi nisseklemmen. Årnesgjengen. Ja. Ingeborg. Hva skjer sånn videre nå? Nei, nå er det jo den ubegynne gjesten. Åh, blir ikke du litt trøtt av det? Nei, for det skjer så alltid så mye nå. Så du er klar for det, Ingeborg? Ja. Er klar. Ronny, er du klar for en ubegynne gjest? Ja, det var spennende. Ja, så du får bare holde deg fast, for her kommer dagens ubegynne gjest. Du, Ingeborg. Han som jeg var nisse med i fjor, Asle Foss, ja. Han som var Salve Rygnestad, han blir 60 år i dag. Oi. Så han holder på om vi kommer i party i kveld. Ja, det tror jeg vi skal. Jeg synes også det. Så jeg tenker vi må tenke litt hva vi skal... Nei! Hallo, hallo! Ragna! I'm back again! Nei, så so fint! Jeg skal fra airporten igjen, altså. Åh, jeg har sånne luggage her, vet du. Oh, I love you! Åh, må passe på det her. Gud! Oh, er du kommet tilbake? Ja! Det var så wonderful i fjor, altså jeg måtte bare ha Christmas innom, men og det er jo så kaldt, det er catch a cold, altså, så det er så kaldt du det. Ja, catch a cold, ikke det? Catch a cold. Å ja, ok, ja. Yes, så jeg bare gikk av her for jeg minner jeg er på ledinget og kommer med videre til Birkestøen igjen, altså. Er det enda ikke kommet Subway her i livet? Nei, for du, nei, og du kan si at Nissan her på en måte flytter her ned til Klokkegården, men Tante Pose, det er det. Å, I see. Jeg blir jo så confused, altså, så det er. Ja, men er det Tante Pose du søker? Jeg skal til Tante Pose, vi skal ha en liten Christmas celebration igjen, altså, you know. Så, ja, og nå er hun egentlig klar for det, for du vet, hun ble jo helt fornyet, hun fikk jo... Hun fikk jo en mann, og... Åh? Ja. Hun? Har fått en mann? Ja, nå er hun solist i Lyngdal Gospelkor. I can't believe it. Jeg mener, jeg prøver å finne en mann, men jeg har enda ikke funnet noen mann. Men det kan jeg ikke begripe. Nei, jeg... Er det ikke du som tørker nasa med dollar? Yes, yes. Penge må jeg dollar. Det er noen dollar å ha, men ingen vil ha meg. Ja, så tenker du, siden ministeren var her, at Tante Pose var her? Ja, jeg tenkte det. De sa hun hadde blitt litt mer sånn... Sånn, ja, hun er mye mer sånn. Ja, ja, ja. For du vet, før bare lå hun og ga opp til deg, og hun blitt så grei. Ja, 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 I see. Så jeg tror du må ha et veldig god påvirkning på henne. Ja, ja, vi har det så. Men du er med en del ting. Yes, jeg var på, ja, og ja, jeg må jo ha plenty av klær med meg, you know. Så det at vi har mange parties, you know, så. Ja. Vi skal rekke over hele familien og sånn, så det at. Ja. Men vet du, nå skal jeg ringe til en drosje. Ja, ja. For du skjønner, Birkestøl er litt langt oppi her. Ja, I know. Og jeg følte kanskje ikke at du var med som helt redd for. Nei, altså, jeg er... Det er jo ikke... Ingeborg, kan du gå og ringe til en drosje her til Klokkegården? Ja. Fint. Ja. Du, Ingeborg, og fikse en drosje. Ja, men også det... Og så var det utrolig godt å se deg. Ja, so nice to meet you. Så det at, ja... Nå føler jeg vi kjenner hverandre litt. Ja. Du er ja, altså helt fantastisk. Fjor, altså, det var en fin... Har dere fortsatt en innsamling her, jo? Ja, da, det, ja, for jeg har noen dollar, så jeg tenkte kanskje det kunne få i år også. Så det går jo til en god case, så det at... Ja. Så det at da kan få noen dollar av meg, ja. Så det at det er jo... Fantastisk. Ja. Dette skal gå rett til Røde Kors. Ja, det er jo så bra dette her. Men du, før du gjenger, og mens du venter på drosjen, så skal du få en fin julesang på veien. Åh, oh, nei, så wonderful. Ja. Jeg er ikke sikker på den amerikansk, men det får vi ta som det. Nei, men altså nå er jeg jo i Norge nå. All I want for Christmas is you. Yes. Oh. So dagens julestjerne. Mitt navn er Martine Tveit, og jeg skal synge «Det heve i rosesprunget». Ut av ei rot så grønn
den kalde vinter ved mørke midnattstid. Om denne rosa egne er sagt Jesajas ord, Guds rose jubleganger og skin i jordlivsnatt, når hender Jesus fanger hovert vår vesle skatt med syng i englelag. Nydelig, Martina. Du ga virkelig en ny drakt til en flott gammel julesalme. Passer fint her i det gamle posthuset, og passer fint for deg som hørte. Jul er nytt, og jul er tradisjon. Tusen takk. Bare hyggelig. Vi er spent på Rutt, hvordan hun egentlig ferder i stua si. Vi setter over til Rutt. Ja, det blir moro! Nå har jeg fått så mange gode venner her nede i Lyngdal, at det er, og nå tar de med meg på den der bowlinga. Og nå skal vi ha det moro! Å, det skal bli gøy. Nå skal vi prøve den der slagkraften der. Åja, der kom de jo med penger, det var gilt. Skal vi se hvem som kan slå hardest det her? Skal jeg begynne? Kan du holde væsken min? Der er så mye moro her nede, da putter den inn der. Skal jeg bare begynne nå? Ja. Ah, god dag. Skjedde det noe? Ja, nei, det var ikke verst det. 10 stykker fikk jeg. Slå den. Da, da skal jeg prøve å slå den. Jeg skal sannelig. Nå skal de få problemer. Nå er det din tur. Jeg tror du vet ikke om det går. Var det 1000 jeg fikk? Vi prøver. Fikk jeg 0? Nei. Ja, men... Å, ja. Ja, det er. Så det, ja, du fikk mer enn meg, ja, ja. Det får så være, da. Gratulerer! Takk for det, du. Oi, oi, oi. Og dette var moro. Her kan det være hele kveld. Lykke til! Hei, hei, start. Hei, start. Oi, det var voldsomt. Den, oi, oi, oi. Den var sterk, altså. Ja, oi, oi, oi. Klarer du den, Bjørn? Ja, det var noe gjort for deg. Ja, men, nå må du slå til skikkelig, altså. Jeg pleier alltid slå godt ifra meg. Oh, yes. Go, go, go! Whatever!
Å, du allvideste verden, det måtte så bli. Hvem var det som vant? Jeg har ikke peiling. Var det skatt? Var det meg som vant, ja? Herre menneske, altså. Jeg sier tusen takk. Jeg sier tusen takk. Men jeg vet da, søren, altså. Vi må... Jeg tror vi må komme og gå på posthuset. Vi er igjen opp til Vegard posthus. Ja, det er jeg med. Det var moro, altså. Skjønne, det var 12. desember. Hyggelig at dere har brytt oss jobb og gjør igjen. Nå stender jeg på utsida her med et kort til en ny hverdagshelt og en pakke. Så jeg gjeng inn i posthuset og ser om det er noe der, så åpner vi pakken her inne. Velkommen inn! Så det er klart! Hey, hallo der! Vi er klar! Så koselig! Å, så bra! Jeg tror en mandarin. Å, fantastisk! Dere er alltid klar. Så bra! Jeg er så spent på hvem som får denne gaven. Ja, det er jeg jo. Og det skal snart avsløres. Men først, så jeg er jo sånn i skjer, jeg vil først vede hva det er i. Kaffe og kaker. Kan det bedre bli? Jeg kan ikke det. Og hjerte. Det må sikkert passe veldig godt til dagens hverdagshelt. Ja. Er dere spent? Jeg er det. Thomas Jonsen er vår hverdagshelt. Verdens beste, kjæreste, pappa og bonuspappa. Takk for alt du gjør, er og gjør for oss. Ønsker alle en riktig god jul. Og dette var jeg fra Merete. Gratulerer, Thomas. Her kan du kose deg. Gratulerer, Thomas. Da har vi besøk i dag igjen. Av ikke kunstneren selv, men av lederen av Røde Kors, Bente Skjeibrok. Hva har du i dag? Du, i dag har jeg et bilde av Bjørn Widringstad. Han kan mer enn bare styre med dyrskup. Ja. Han er kjempeflink til å tegne, så han har gitt dette bildet til en heldig vinner. Og Bjørn drev jo og stilte ut mer enn dette bildet på dyrsku. Det gjorde han. Han hadde mange forskjellige bilder, så det er bare å ta kontakt med han. Han selger litt bilder på si. Ja, det må jeg si. Tusen takk, Bjørn. Du imponerer meg. Og kjøp gjerne et bilde, men dette er sidensvansa. Det er noen vakre fugler, og de var vakre oppmalt. Det er pennetegnet. Ja, pennetegnet. Ja. I tillegg til Bjørn sin flotte premie, så har vi mer. Hva har vi da, Ingeborg? Vi har Luxtrite. Og så er kulturetaten i Lyngdal, det gir 2 billetter til Bonnie & Clyde. 2024? 2024, ja. Så har vi... Salon René, og Gladys Vimme, hun gir et indisk matkurs for en, så det kan jo bli heftig og flott. Tusen takk til dere alle i håp, og da er det klart for å si, nå kommer... Nyskolen! Dagens avslørte deltaker på reality-serien Jakten på Nissekongen, det er en lur rev, ser du. Han er vanligvis til å finne bak kamera. Nå skal han være før kamera. Han er en lister, journalist og en kvåsing av rang. Tom Arild Støle heter han. Han tror jeg kommer til å bide ifra seg. Han er sabla god på ski, god til å hoppe. Om det blir skihopp, det er tvilsomt, men masse andre konkurranser. Jeg gleder meg, Tom Arild, til å møte deg på Jakten på Nissekongen. Og hvem vet, kanskje den neste Nissekongen er ifra Kvås. Tusen takk for i dag. Det var veldig hyggelig at vi kunne være her på Astle Foss sin 60-årsdag. Og da sier vi bare det, at vi takk for i dag, og vi ses i morgen!